Hvilke hensyn tar dere til godset i denne kampen? De vanlige hensynene vi pleier å ta, og det betyr at vi... Jeg tror vi vet godt hva godset prøver på, og hva de kommer med her. Men vi bruker veldig mye mer tid på oss selv enn det vi gjør på motstanderen. Det er sånn det pleier å være her. Hvilken kamp ser du for deg på onsdag? Jeg ser for meg to lag som er glad i å gå i angrep. Jeg ser også et godselag som også på bortebane har gått i angrep. Og det kan bety en fin fotballkamp, tror jeg. En åpen kamp hvor vi forhåpentligvis skal klare å holde god balanse når vi angriper. Det er vi opptatt av til enhver tid. Men her hjemme så har vi lyst til å dominere kampen. Vi har lyst til å holde i ballen, og vi har lyst til å bygge spillet vårt på det vi vet vi er best på. Så jeg håper vi får til det igjen. Er det noen likheter mellom de to lagene som møtes nå? Jeg vil si det er mange likheter. Særlig i det offensive spillet. Nå spiller godset litt annerledes helt der fremme med en typisk tier og en spiss alene. Vi spiller mer med to spisser, men... Jeg synes for øvrig at tankegods i det man gjør i angrep, der er det mange likheter.